Tusen takk. Så mange dere her som har dukket opp. Og takk for at dere har gjort det. Jeg har akkurat kommet inn på Stortinget. Jeg er leder i energi- og miljøkomiteen, og jeg har tre budskap til dere i dag, som har møtt opp her for dyrs rettigheter. Og pelsoppdrett er ikke forenlig med god dyrevelferd. Men det krever også organisering for å holde denne type demonstrasjoner og drive et arbeid mot pelsdyrnæringa. Derfor er det ene budskapet er at vi må sørge for at NOAH og de andre dyrevernorganisasjonene får støtte også til neste år. For det er en viktig jobb som gjøres. Vi skal ta de store kampene, vi skal slåss mot klimagassutslipp for å redde klimaet i verden i årene fremover. Vi skal slåss for et bedre naturvern, og vi skal slåss for bedre dyrevelferd. Og det å holde mink og rev i bur er ikke forenlig med god dyrevelferd. Det lar seg ikke gjøre på en sånn måte at det er akseptabelt. Det er en næring som er på overtid, og nå må vi sørge for at den tiden som er igjen blir så kort som mulig, og vi kommer til en situasjon hvor pelsdyrnæringen er over i Norge. Og vi skal jobbe på mange felt. Vi har fått til et dyrepoliti, og når Fremskrittspartiet ønsker å få det over hele landet, skal vi definitivt få til å få det etablert over hele landet. Vi har redusert støtten til pelsdyrnæringen. Den må vi redusere ytterligere i årene fremover. Men hovedkampen er å legge til grunn det som er de faglige rådene. Dette er ikke verre enn at du skal lytte til Veterinærforeningen, Veterinærinstituttet, Rådet for dyreetikk. Ja, til og med Mattilsynet er jo kritiske til pelsdyroppdrett og pelsdyrnæringen. Vi må lytte til de faglige rådene. Nå har det gått, og vi har slåss lenge for å bli kvitt oppdrettsnæringen. Nå er det på tide å vinne denne kampen. Jeg skal love én ting på vegne av meg selv og på vegne av Venstre, at i den perioden her skal vi bruke alle de krefter vi har på at dette er de siste 4 årene for pelsdyroppdrett i Norge.